Velkommen. Vi skal i denne filmen se på den deriverte av en periodisk funksjon. I dette eksempelet skal vi se på den deriverte av sinusfunksjonen. Vi kjenner igjen den blå funksjonen her. Det er sinusfunksjonen. Den kan vi skrive som f av x lik sinus til x. Det vi skal gjøre nå er å se litt sånn visuelt på det her, fordi vi vet jo at den deriverte av en funksjon, det er jo stigningstallet til hvert enkelt punkt, det momentane stigningstallet. Og da plotter jeg nå med rødt ulike stigningstall som jeg kan gjenkjenne da. Og noen punkter som er litt greie å finne, det er jo topp- og bunnpunktene, for da ser vi at her er stigningstallet 0. Den hverken stiger eller minker, den er helt flat. Så da ser jeg nå, det røde punktet der, det er stigningstall til den blå funksjonen, og det er 0. Tilsvarende så er jo stigningstall også 0 i dette bunnpunktet her, på den måten sånn. Ok, det var de enkle. Men vi kan resonere oss litt videre. Hvis vi ser litt nøye på denne blå sinusfunksjonen, så ser vi at den stiger jo veldig bratt, og så slakker den av og slakker av, helt til vi når toppunktet hvor den flater ut, så begynner den å minke, og den minker mer og mer og mer. Bakken her blir brattere og brattere, og så begynner den å avta. Så det vi ser her er at denne funksjonen er brattest akkurat på midten mellom toppen og bunnene. Så da sier jeg at, ok, jeg vet ikke helt hva stigningstallet er, men jeg sier at det er stort. Det er så stort, så jeg setter bare en prikk på y lik 1. Og tilsvarende så er det jo lite her, så da setter jeg en prikk på minus 1 her sånn. Her er det brattest. Og tilsvarende her, her stiger den veldig bratt, og da kan vi sette et punkt på pluss 1 her sånn. Og nå ser vi at det begynner å ane en kontur av noe. Hvis vi ser videre, så ser vi at okay, her er stigningstallet veldig stort, og så begynner det etter hvert å bli mindre og mindre og mindre og mindre, og så blir det 0. Og vi ser også at det avtar mest nære toppen. Så hvis vi bruker all den informasjonen, så kan vi da tenke oss at vi kan plotte en kurve. Det blir ikke helt perfekt, men den ligner i hvert fall på kanskje noe vi kjenner igjen fra før. Så nå har vi altså at den røde kurva her sånn, det er alle stigningstallene til den blå funksjonen som er plottet. Og det kjenner jo vi igjen som den deriverte. Så den røde her er da den deriverte av den blå. Og hva kan vi si om den? Jo, den kjenner vi igjen som en annen funksjon som er i nært slektskap til den blå. For dette her er jo kosinusfunksjonen, kosinus ax. Den begynner på 1, og så, ja, den er 90 grader faseforskjøvet i forhold til den blå. Så her har vi på en måte ved litt grafisk analyse også sett da at den deriverte av sinus x er kosinus x. Vi kan sette opp reglene helt til slutt her. Hvis vi deriverer sinus x, da får vi kosinus x. Det er det vi akkurat har sett. Tilsvarende så kan vi jo se på å gjøre det samme med kosinus x-funksjonen. Og hvis vi deriverer kosinus x, da får vi minus sinus x. Det er også mulig å derivere tangens x, og da må vi huske på at tangens x er jo forholdet mellom sinus x og kosinus x, så her kan vi bruke også derivasjonsregelen for kotient. Og vi kommer i hvert fall fram til at det er 1 delt på kosinus i annen x. Noen ganger så skriver vi også den som 1 pluss tangens i annen x. Det er det samme.
Konklusjonen er da at deriverer vi en periodisk funksjon, så får vi en ny periodisk funksjon.